Min kamp mot overvekt i Norge. Jeg heter Kristoffer, og jeg kom til Norge i 2018. Før jeg kom til Norge, hadde jeg alltid vært en aktiv person, jobbet hardt og holdt meg i form. Men etter jeg kom til Norge, forandret alt seg. De første månedene bodde jeg på et asylmottak, og livet der var veldig annerledes enn det jeg var vant til. Dagene gikk sakte, og det var lite å gjøre. Jeg hadde aldri opplevd å ha så mye tid uten noe meningsfullt å fylle den med. I begynnelsen spiste jeg for å få tiden til å gå. Maten ble en form for trøst i denne nye og ukjente situasjonen. Uten at jeg merket det, begynte jeg å gå opp i vekt. Kroppen min, som tidligere hadde vært sterk og slank, begynte å forandre seg. Etter 2 år i Norge, hadde vekten min økt fra 65 til 90 kilo. Jeg kjente ikke igjen meg selv i speilet lenger. Klærne satt stramt, og jeg følte meg tung og ukomfortabel. Jeg visste at jeg måtte gjøre noe. Jeg startet med å trene. Løping, styrketrening, alt jeg kunne komme på. Men det var en ting jeg ikke hadde tatt med i beregningen. Jo mer jeg trente, jo mer sulten ble jeg. Jeg spiste mer enn jeg burde, og resultatene uteble. Det var frustrerende. Jeg følte at jeg jobbet hardt uten å komme noen vei. Legen min så at jeg slet, og han henviste meg til en ernæringsfysiolog. Vi satte oss ned sammen og laget en plan. Jeg lærte om kalorier, næringsstoffer, og hvor viktig balanse er i et kosthold. Jeg måtte venne meg til å spise mindre porsjoner, og jeg begynte å fokusere på å spise mer grønnsaker, proteiner og fullkorn. Men selv om jeg fulgte planen til punkt og prikke, var det vanskelig å se de store resultatene jeg ønsket meg. Etter 6 måneder med strenge rutiner, begynte jeg å miste motivasjonen. Det var da jeg møtte Maria. Hun kom inn i restauranten der jeg jobbet, og vi begynte å prate. Det viste seg at hun også slet med vekten, og hun hadde prøvd det meste uten hell. Vi fant raskt tonen og begynte å tilbringe mer tid sammen. Maria og jeg bestemte oss for å ta opp kampen sammen. Vi visste begge at å ha noen å støtte seg på kunne gjøre en stor forskjell. Vi flyttet sammen, og da bestemte vi oss for å leve sunnere. Vi ryddet ut alt usunt fra kjøkkenskapene våre. Ingen flere søtsaker, chips eller ferdigmat. I stedet fylte vi kjøleskapet med friske grønnsaker, magert kjøtt, fisk og sunne fettkilder som nøtter og avokado. Vi begynte å lage mat sammen, noe som gjorde hele prosessen mer hyggelig. Vi prøvde nye oppskrifter og vegetariske retter. Og vi lærte å lage sunne versjoner av favorittrettene våre. Vi passet på å spise litt av gangen, men uten å føle at vi nektet oss noe. Dessuten sørget vi for å holde oss aktive. Lange turer, sykling og styrketrening ble en del av den daglige rutinen. Det var ikke alltid lett. Det var dager hvor motivasjonen var lav, og det fristet å gi opp. Men vi holdt ut, støttet hverandre, og sakte,
men sikkert begynte vi å se resultater. Jeg kunne merke at energien min kom tilbake, klærne satt bedre, og vekten begynte å krype nedover. Men det viktigste jeg lærte på denne reisen, var at det ikke handler om en rask løsning eller en diett som lover mirakler. Det handler om å gjøre små, bærekraftige endringer som kan vare livet ut. Jeg gikk fra å være en som prøvde å gå ned i vekt, til å bli en som levde et sunnere liv. Maria og jeg nådde våre mål sammen, og det styrket forholdet vårt på en måte jeg aldri hadde forventet. Vi hadde funnet en ny måte å leve på, ikke bare for å se bedre ut, men for å føle oss bra i kroppene våre, og ta vare på helsen vår, på lang sikt. Livet i Norge ble til slutt det jeg hadde håpet på. Ikke bare et nytt hjem, men også et nytt kapittel, fylt med utfordringer, vekst og kjærlighet. Takk for at du lyttet til historien. Hvis du har en opplevelse eller en historie du vil dele, send den gjerne til oss. Vi vil kanskje dele den i en fremtidig video.